Se så utrolig nusselig. Lille Pudu, se så liten. Det der en hjort da. Det bare helt sprøtt. Ja, det helt sprøtt. Nå gikk hun ut. Da må vi gå ut og se om vi ser henne. Kanskje ungen ser etter mamma til. Kan ikke gå langt ifra knøtt. Er det mulig? Så ufattelig. Det var veldig uste på beina. Ja. Det var ikke gamle karen. Skal du gå ut i mamma din? Ja, det er farlig ute. Jeg tror jeg hadde gått på. Hvis vi skulle ha gått på fire sommer. Se, mamma, nå gikk hun ut. Fra pappaen eller noe sånt. Så fikk jeg den innleringen her. Det er jo mulig at han ikke er... helt... friendly. Kan du gresse litt? Mamma, må du ikke stoppe der? Nei, sitt ungen kom. Nå skal du vise deg frem. Den lille sjangler omkring. Så søtt. Så ufattelig søtt. Jeg greier ikke å forestille meg den ute i skauen og i jungelen, eller hvor det er de er fra. Klarer seg selv. Se på det lille vesenet. Og så forsiktig. Ja. Veldig sånn. Snus litt her, ta et skritt, snus litt der, ta et skritt. Legg mammaen inn igjen. Der er hun. Det var litt sånn avstand, så det var litt på noe. Ja. Kameraet mitt litt ivo. Ja, det jo det vinduet her. Det funker jo ikke. Altså, det ikke bra. Nei, det blir velkommen inn i togheimen. Ja. Se på det lille vesenet der. Hva var det du skulle gjøre med den nå? Nei, men se på den der. Det bare noe av det søteste jeg har sett hele mitt liv. Det mulig? Etter hvert så lærer de seg å gå ordentlig, for moren jo ganske søt på beina. Det bare den lille der som... Nei, men se! Oi! Det gikk ikke så bra. Det var bedre. Ja, verdens minste jokk. Åh, nå går mamma på bakken. Uff, hva skal jeg gjøre? Oi! Nå skal jeg sette mammaen min. Så ufattelig søt. Du har sett å spise et løv eller noe sånt. I tries it. Det var ikke noe godt da. Nå, det var litt rart. Det ser ut som det skjer ting oppe på pandaburet. Skal vi gå opp og se på pandaburet? Men de er fortsatt, det er ikke bare fast på... Noe så ufattelig nydelig. Den var ikke stor, du. Det er bare det søteste jeg noensinne har sett. Hvor er tallet? Hva jobber? Nei, men det var jo tur at vi skulle se panda som er der i alle fall. Det var aldri. Nå, han har gjort nytta sin nå. Ja. Han må ha pakket seg alene, ikke? Ja, det var litt tids. Da lå han bare og tygde drøv. Men nå har han fått en ny damme, Sturus. Ja. Hvor han kjører vi tar, det er... Hoppa spredt, ja. Da lever jeg der, for du er så morsom. Du måtte gjøre noe mer morsomt. Du bare leger meg, vi filmer deg også. Ja. Og legger ut på YouTube så andre kan le. Så andre kan le, ja. Men de kommer ikke til å le av den, de kommer til å le med den, for den er så søt. Se på det lille vesenet. Det er ikke egentlig mennesker i hvert fall. Nei. Vi var ikke scary. Så mye mennesker her sikkert. Ja. Og den tar sikkert, jeg håper, signal for moren. Nei, da er den der oppe. Rocky Mountain, ja, snøget. Vær vanligtvis i Chile, uppe på bergsluttningarna, även lite i Argentina. De lever ensamlevande, som pandan, och äter blad och frukt och sånt som de kan få tag på, men de är liksom inte grä.
gräsätare och det syns även för det är ganska mycket gräs kvar i hängnet. Här på arken så får de även lite sly och sånt då. Och vi ger dem mycket frukt och grönt. Du ska inte mata dem för de har redan fått sig frukost, men vi har lite exempel här vad de kan tänkas få då. Så det är allt från morot, broccoli, kiwi, sallad, tomat. Lite allt möjligt som är så räkna på det. Även... Ja, man löper till mamma. Så den lilla där, hon har ju prickar precis som rådjurskidden har.